Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dagens tips så skal vi vise dere en kul liten app som kommer fra Microsoft, som gratis og som en nyttig liten sak. Appen heter Microsoft Lens, tilgjengelig både på iPhone, på Android og på Windows-telefoner. Office Lens en liten app som tar bilde av blant annet whiteboards eller andre tavler som du bruker under møter. Så når alle ideene og sånt som blir skrevet opp på tavla, og du trenger en enkel måte å få dokumentert dette tilbake, kan du nå bruke Office Lens til å ta et kjapt bilde som han optimaliserer, slik at du ser hva faktisk og kan tyde skriften og det som ble skrevet opp på tavla. Det fungerer på følgende måte. Du starter appen, du tar et bilde av tavla, så kan du da enkelt velge hvor du skal sende informasjonen, om det til OneNote, til Word eller til andre deler av Office-pakka. For denne appen nemlig nydelig integrert i Office 365, hvis man bruker det. Eller du kan også bare velge å sende bildet på for eksempel mail. Det var alt for denne gang. Husk nå å teste ut Office Lens. Det gratis. Lik oss på YouTube og Facebook hvis du synes denne videoen var bra. Har du noen tips, send disse til tips@ags.no. Trenger du hjelp til noe, send dette til support@ags.no. Vi ses i neste fredagstips. Ha det bra.